Du kan lage mange spennende effekter med penselpenner. Fargene kan blandes på mange måter, og her viser jeg deg hvordan du blander de rett på papiret. Jeg bruker en sort, vannfast tusj, Ecoline og Tombow sine penseltusjer, og en pensel som inneholder vann. Jeg begynner med å tegne omrisset. Så legger jeg en lys farge øverst på blomsten, og en mørk farge nederst. Jeg bruker vannpenselen til å dra fargene utover. Jeg trykker på penselen mens jeg maler, og bruker ganske mye vann. Nå er overgangen ganske jevn. Hvis du ønsker en mer flammaktig effekt, kan du tilføre mer vann fra penselen oppå fargene. La det tørke før du tegner videre. Som med tradisjonell akvarellmaling så gir penseltusjene mange muligheter. Det er bare å prøve seg fram og eksperimentere med farger, vann og teknikker. Du kan se mer om de ulike teknikkene i våre videoer om tegning.